Og Walt Disney Home Video har fortalt store og små de vidunderligste historier om vennskap, som i Bambi, Pinocchio og Jungelboken. Og nå kommer den på video. Walt Disneys klassiske To gode venner. Den uforglemmelige fortellingen om bestevennene Todd. Jeg er en rev. Og Copper. Jeg er jakthund. To venner som ikke visste at de egentlig burde være fiender. Når Copper kommer tilbake, er han en dressert jakthund. Men årene som gikk, førte dem fra hverandre. Det er fortsatt venner, ikke sant? Den tiden er over. Jeg er jakthund, jeg nå. Og nå møter vennskap og lojaliteten sin største utfordring. Det er den rene dine. To gode venner. Etter du dør! Jeg er etter Todd! Jeg lar deg gå den ene gangen. Du kan også få oppleve den spennende fortellingen om vennskap og moro. Traktor! Walt Disneys To gode venner, nå også på video. Og vi skal alltid være venner, ikke sant?